Mahmud Abba Shaban, født 1996, allerede mann. Du kommer til å komme gal, sprø, koko, bare kom igjen. Det gjør ingenting lenger. Ærlig talt, det som skjer med meg er ikke normalt. Jeg mener å miste tilliten til vennene sine er normalt. Mange mennesker opplever å miste tilliten til andre folk. Men det som gjør meg galt, er at jeg ikke er trygg på biler, butikkvinduer, politistasjoner og mistenkelige områder. Min private teori er for øvrig at hele Gaza er et mistenkelig område. For å gjøre en lang historie kort, jeg er enda i dag redd for å komme nær alle tingene som ble truffet av bomber under krigen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få krysset gata. Jeg har gått på høyre side og blitt redd. Så da har jeg gått over på venstre side og blitt redd der også. Så går jeg tilbake til høyre igjen. Føler jeg bare forvirret. Hvor skal jeg gå egentlig? Midt i gata? Du skjønner, første dag av krigen var jeg i min brors butikk, da han selger datamaskiner og tilbehør til mobiltelefoner. En dekorasjon falt ned på gulvet, og min bror ba meg om å henge den opp igjen. Mens jeg gjorde det, hørte jeg lyden av raketter, og glassbiter falt ned over hele meg og skadet meg. Jeg ble livredd. Jeg var ikke redd for meg selv, men for broren min. Han ble også skadet. En bror var bekymret for resten av familien. Han ba meg gå ovenpå til dem og sjekke at alt var ok. Jeg gikk opp på trappene og var ikke redd. Jeg sjekket at alle var ok, og det var de. Gudskjelov. Jeg gikk ut i gata for å se hvor raketten hadde slått ned. Vi hørte flere eksplosjoner. Gaza ble svart som natta på grunn av røyken. Men jeg var fremdeles ikke redd. Jeg glemte å si at min bror hadde en kopp te i hånda under den første eksplosjonen, og den falt ut av hånden på ham og ble knust. Tror du det kan ha vært fordi at han ble så redd?